Ja, da har vi noen spesielle gjester her, Ingunn. Ja, da har vi Mattilsynet på besøk. Så da skal vi ut og høre hva det er de vil. Hallo. Nei, det vil jeg ikke ha med. Ja, det velger ikke du. Det velger ikke du. Ja. Ja. Det er bare Ingunn har rett til å filme på privat eiendom. Dette er hennes private eiendom, og dere er her nå. Ja, det er... Hvem er du? Hvilken myndighet er du? Er du politimann? Nå snakker jeg med henne. Jeg er politimann, og jeg vil ha en sak med deg. Hva er rettsgrunnlaget ditt? Kan du komme til meg? Det kan jeg ikke. Jeg skal prate med deg utenfor din private eiendom. Nei. Du må jo ha et rettsgrunnlag å prate med meg på. Hva er rettsgrunnlaget ditt? Ja, for hva er det? Kan du bli med meg? Nei, jeg kan selvfølgelig ikke det. Er hun arrestert? At du er her, Thomas. Det er veldig bra at du filmer dette her, fordi jeg har nemlig meldt meg ut av staten. Så som suveren levende kvinne så hevder jeg at Mattilsynet ikke har jurisdiksjon over meg, heller ikke politiet. Og jeg har sendt min erklæring både til Justisdepartementet og til kongen. Så jeg vil gjerne vite på hvilket grunnlag de nå hevder jurisdiksjon over meg. Hva henviser de til? Fordi det er åpenbart at den levende kvinnen som er direkte utgått fra Gud, rett og slett ikke kan komme inn under den jurisdiksjonen de hevder over meg. Hvis de gjør det, så vil jeg gjerne vite hvorfor de gjør det. Ja, så i teorien kan en jo faktisk argumentere med at det her er en illegal okkupasjon, i og med at man teknisk sett, i hvert fall ifølge din formålserklæring, forlater Norge det øyeblikket man trår opp på plattingen her. Så det her er jo faktisk en illegal okkupasjon. Det er faktisk sant. Jeg har også fått en melding fra Steingrim Vollan, som er advokat og flink i menneskerettigheter. Og han forteller, men jeg støtter meg ikke på menneskerettighetene, men bare helt pro forma, så vil jeg si at i henhold til menneskerettighetene, EMKs konvensjon, så skal man ha en rettslig kjennelse før man begjærer å få komme inn på en eiendom. I dette tilfellet her, så oppfatter jeg at det er ren maktutøvelse fra Mattilsynet sin side. Fordi det som jeg gjør, jeg produserer vårruller, noen ganske få, for salg. Fordi noe må vi alle leve av. Og jeg lager da sunne ingredienser, helt fra bunna på kjøkkenet mitt. Kanskje vi kan filme på kjøkkenet ditt, for å se hvor forferdelig det tilsynelatende skal være? Vi kan filme. Skal vi gå inn og filme mens de ringer? Ja. Så kan vi se på hva Mattilsynet faktisk, hva det er de mener er så forferdelig. Ja, hva de går glipp av, og hva de mener er så forferdelig her. Hallo, Per Aslak. Ja, så kan du forklare hva det er de misliker med dette kjøkkenet? Nei, de misliker ingenting. Men de utøver tvangsmakt, eller de utøver det de tenker er sin jobb. Ja. Så de oppfatter at deres jobb er å rett og slett passe på. For jeg har ikke oppfylt meldeplikten i henhold til Mattilsynet. Hvis man produserer noe som helst for salg, så skal man melde de inn til Mattilsynet. Ja. Så det har jeg ikke gjort i delt. Altså, de men er jo ikke du norsk statsborger, og det her er jo ikke norsk land. Det er helt riktig. Så de kom for å sjekke om vasken min er i rett høyde, om sånn og sånn.
Det er det de vil se. Mm. Så det jeg forstår med mattilsynet at mattilsynet bruker mye tid og mye ressurser på menneskefientlig virksomhet. Ja. Og det vet vi. Når vi ser på matvarehyllene i butikken, så skjønner vi at dette her ting som ikke er forenlig med god helse. Snakk litt om hva det som så forferdelig med maten i mathyllene i butikken. Det lenge siden jeg har følt at vi har fått noe som ligner på levende, god, frisk mat i butikkene. Her for noen år siden, du vet at her for noen år siden, så mente de jo at absolutt alt som var urtebasert, for eksempel, tilsynelatende var giftig og livsfarlig. Stemmer ikke det? Hva heter den lovhjemmelen som de prøvde å slå igjennom i 2011? Det jeg ikke sikker på, men det jeg vet som de prøver, eller som de holder på med å implementere, som faktisk på vei til å bli implementert. Og hvis du søker på mattilsyn og Codex Alimentarius... Akkurat, det var det den heter. Codex Alimentarius. Ja. Så vil du se at det det mattilsynet jobber med akkurat nå, å få implementert det her. Ja. Og det mattilsynet, eller det Codex står for, rett og slett å standardisere alle matvarer. Og skulle kunne veie og måle alle matvarer opp mot en vitenskapelig standard. Ja. Så det betyr at det du produserer selv, hvis du skulle ønske en kjøkkenhage, så kan du ikke det lenger, og sånn det allerede mange steder. Ja. Og det fordi du vil ikke ha noe bevis på at maten holder vitenskapelig standard. Ja, så hvis poteten du dyrker selv ikke er rund nok, eller agurken ikke er lang og tynn nok, så har du faktisk per definisjon da ikke lov til å spise den selv, eller servere den til andre venner og bekjente. Så du kan faktisk ikke, du har ikke lov til å ha kjøkkenhage over hodet. Oi. Nei, nei. Og det er nettopp, det er det mattilsynet jobber med nå, å få implementert. Og den her heter Codex? Codex Alimentarius. Ja, det skal vi skrive i beskrivelsen under denne YouTube-videoen. Så det som skjer nå, det at politiet ringer for å tilkalle forsterkninger. Uffa meg. For å se om de kan ta med dem på kammerset, eller et eller annet. Så får vi se da, hva de gjør ut av det. Ja. Så det interessant. Og det interessant at politimannen var så fantastisk urutinert, at han ikke kunne tillate å bli filmet, ikke på privat grunn. Og det er jo selvinnlysende. Ja, han kjenner jo helt åpenbart ikke norsk lov. Så, nei, men norsk lov kommer ikke til anvendelse i den situasjonen her. Så det er interessant at de gjør det de gjør, fordi da får jeg en sjanse til å spørre dem om hva er grunnlaget for at de hevder sin rett over meg. Og deres grunnlag er tvangsmakt. Ja. Men nå holder vi på med et folkedomstol, så da gleder jeg meg til å se at det kanskje kan bringe et resultat, fordi jeg tror vi er utrolig mange i det landet her som føler oss overkjørte, rent i senk av et rettsvesen som har mistet sin standing for lenge siden, og som er gjennomkorrupt. Ja, hele huset her er jo... Og det gjelder også politiet, rett og slett. Og det vet du. Ja, det vet jeg alt om. Ja. Skal vi ta en liten svip? Skal vi stoppe kameraet nå? Skal vi ta en liten svip og se om det er så forferdelig her som mattilsynet påstår? Her er kjøkkenbenken, og merk dere nå at det her er... Nå ble vi helt tatt på senga. Jeg har akkurat stekt med et par egg da. Tilsynelatende kan det virke som om at jeg da har brutt norsk lov da. Men i hvert fall, jeg var sulten, så jeg måtte ha noe egg. Derfor står det en steikepanna der, og den kjelen der er vel ren. Her er det en veldig god, jeg vil si en industriovn, en gassovn faktisk. Og så er det er litt rønn oppvask her, men det er jo bare etter frokosten til meg og Ingun og Per Aslak, stort sett. Og så har vi kjøkkenet her. Et helt normalt hjemmekoselig kjøkken, er det. Så... Da avslutter vi så lenge, og så fortsetter vi heller hvis de ringer på igjen, hvis de tør. God idé. Ja, greit det. Så, men nå vet du da altså hva den norske stat og det norske politi gjør. Så de prøver rett og slett å ta fra Ingunn Sigurdsdatter hennes levebrød, hennes eneste mulighet til å ha et levebrød, i og med at hun har sagt opp statsborgerskapet sitt, så har hun ikke lenger arbeidstillatelse i Norge gjennom normale, konvensjonelle kanaler, og er derfor tvunget til å lage vårruller, blant annet her da, som hun selger til venner og bekjente da. Jeg gjør det eget valg, og jeg synes det er praktfullt.
Så jeg glad for det, at jeg kan lage våruller og gjøre andre ting, og det mitt eget valg, 100%. Ja, og det jeg også veldig glad for, og de vårullene helt fantastiske. Det sant.